heter Kasper, og jeg er 16 år. Jeg går på Hartvig Nissen Drama, første klasse. Jeg heter Mia, og jeg er 16, og jeg går på Hartvig Nissen, på dramalinja. Jeg heter Katrine, og jeg går på Hartvig Nissen sin dramalinje. Ja, jeg heter Lea. Jeg går på Hartvig Nissens dramalinje, og jeg er 16 år. Nå har vi fått i oppgave å modernisere et Shakespeare-stykke, og vi fikk da Hamlet, og tar da utgangspunkt i det. Og videre så skal vi vise det i en offentlig sammenheng. Ja, det neste vi skal gjøre er vel å møtes og planlegge og prøve å se hvordan vi skal løse det. Hvordan vi skal modernisere det og hvilken scene vi skal sette opp. Så. Ja, nå når vi skal løse oppgaven så blir det jo kanskje mest utfordrende å modernisere stykket. Så vi må vel fokusere på det med språket og få det mer det språket vi bruker da. Jeg har sett litt Shakespeare, jeg har ikke sett alt, men jeg har sett noen, og det er veldig vanskelig å forstå noen ganger, så noen ganger så lønner det seg å lese hva den handler om før man ser den eller etter. Men jeg tror det kan bli ganske kult å prøve å modernisere det, for jeg tror ikke vi burde ta det sånn som det er, for da tror jeg det blir vanskelig å skjønne det. Det vi har kommet frem til er at vi har begynt å lage selve presentasjonen og gjort egentlig den ganske ferdig. Så nå er det vel nesten bare fremføringen igjen. Altså, i stedet for å fysisk drepe noen, så blir du heller drept på Instagram. På den måten at du har mest følgere eller får mest like. Det her er dronningen. Og det her er Hamlet. Dette er kongen. Ja, det er Claudius. Claudius, den nåværende. Ja, dette er Claudius, den nåværende kongen av sosiale medier. Klar, ferdig, gå! 1 like, 2 like, 10 like, 20 like, 50 likes, 10 like, 450. Han like da. Nei, just det, ikke si noe. Og vi har en vinner! Hamlet! Og det som er ganske spennende med dette prosjektet er nettopp det at vi henter inspirasjon fra Hamlet, som er for veldig mange år siden, og tar det inn i da en nyere og mer moderne versjon av det, da, som da kan relatere til ungdommer i dag. Jeg tror det er lettere for ungdommer å engasjere og inspirere andre ungdommer enn at de voksne skal prøve å inspirere ungdommene. Så noe av det vi kanskje også ønsker er jo det å oppfordre ungdommer til å kanskje være litt mer kreative via dette. Men også det der at vi skal inspirere dem til å bli mer interessert i noe som kanskje ikke er så kult, liksom. Ja, det vi liksom prøver å få fra meg på en måte og formidle noe med Hamlet. Ja. Dette er Claudius, kongen av sosiale medier. Dette er Hamlet. Claudius drepte Hamlet sin far for å få all makt på sosiale medier. Dette er dronningen. Jeg har 1000 følgere på Instagram. Jeg har 3999 følgere på Instagram. Jeg har 4000, noe som gjør meg til kongen på Instagram. Ikke lenge. Å jo. Hvor mange følgere har du på Instagram?
Hvor mange følgere har du på Instagram? Hvor mange følgere har du på Instagram? Er du deg selv på Instagram? Stopp! Instagram fight! Hamlet! Claudius! Game on! Reglene er enkle. Legg ut ett bilde. Førstemann til 500 likes vinner. Klar, ferdig, gå! En like! Like. 20 likes, 50 likes, 100 likes, 200 likes, 250 likes, 450 likes, 450 likes, 470, 450, 480, fortsatt 450, 490, 500! Yeah! Det gjør Hamlet til kongen av Instagram! Endelig! Nice. Hamlet vinner! Hamlet vinner! Og få sin hevn over Claudius. Takk for oss. Fremføringen gikk ikke sånn kjempebra. Det kunne gått mye bedre. Men allikevel så føler jeg at jeg har lært ganske mye av det. Og jeg utfordret meg selv ganske mye. Det gjorde vi alle sammen. Det å på en måte stille oss på et ganske offentlig sted. Og begynne å rope ut til alle sammen. Så det kunne jo på en måte gått mye verre også. Ja, jeg føler meg veldig inspirert, fordi jeg visste egentlig ikke så mye om Hamlet sånn før, og da har jeg fått lært veldig mye, og når vi moderniserte det, så følte jeg liksom at det kunne appellere mer til oss da, og når vi fikk langt på en måte et produkt ut av det vi så, og jeg fikk liksom med meg andre til å se på det og alt sammen, sånn, når vi også hadde sånn det flashmob, så var det veldig det var veldig morsomt å se at vi fikk oppmerksomhet av å se at folk faktisk reagerte. Jeg ble ganske inspirert og funnet ut at jeg har et mye bedre forhold til Shakespeare og synes han mye flinkere enn jeg synes før. Når jeg ser tilbake på dette prosjektet, så synes jeg at det har vært veldig lærerikt. Også fordi at jeg har fått vært med på ting jeg ikke har gjort før. For eksempel å lage en ny versjon av en scene i Hamlet. Og jeg har lært mye mer om Shakespeare, og jeg har blitt vært med på en flashmob. Ja, det er bra. Neste da? Ja. Ja.